vi klare for lag A's forslag til situasjonen når du desperat på jakt etter en partner. Dette var heftig, gutta. Hvorfor valgte dere vignettmusikken til politiserien Hawaii Five-O? Ja, det var bilkjøring da, vet du. Og så må du si en ting, det ikke alltid du sjekker med ord. Gå inn og gjør, altså, sjekking rent instrumentalt. Og, altså, ja. Du, det det dypeste noen av oss har sagt I dag, I det hele tatt. Tusen takk. Ja, det kom fra deg. Ja. Men har dere vært I denne litt desperate situasjonen noen ganger før? Jeg kan ikke si at jeg opplevde den situasjonen egentlig, men altså, du, altså, det tema her jævlig manlig. Du trenger ikke noe sånt. Vil du være med meg? Ja, du trenger ikke det. Da vet du hva som skjer resten av natta. Ja. Ok.